for å feire. Nå står dere i stafettrekkefølgen, så da foreslår jeg egentlig at du begynner, Tord. Hvordan feirer man et stafettgull? Skal jeg telle deg ned, eller? Du klarer det? Ja, da er det bare å syke seg opp og gjøre seg klar. Ikke skall oppi. Kjør på, vær så god. Scenen er din. Fikk du prestasjonsangst nå? Det må jeg si. Eller, du har sikkert vært litt pirbad i Trondheim og tøytrent. Du får vise hva du er god for. Ja, det er greit. Det var ikke godt. Du bad litt på Voss også, eller? Det har bad på Voss. Ikke så mye mageplass, kanskje? Vær så god. Bomba, ja. Da er det bare sjefen selv igjen. Forlengt, Tato. Vær så god. Da tror jeg det er smart at vi setter over til Oslo, for nå starter feiringen i Volde i Fjemme. Oi, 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 så glad jeg at jeg er her.